Føyta ferien tja pappa Sally. Sally av vi heim ur skola. Det frutjadaver og nu hever hun hestferie. Men høyast her hun ikke i særlige gåendle. Himmelen køllgraver, ta regnar, og det så nekve vinter at Sally om at dette av syklene. Sally elskar hava ferie, men hon hatar ringt vever. Nastan lykka nekv som faktisk oppat møyre enn hon hatar spinat, rockni-innlætingar og at færa tulja i sång. Da Sally kjemur heim hever papen langt veri etter Eddie i badnagæren. Sally kvøkke vi til papen rykker horen opp langt og æren hun funnet liklarnar. «Hei Sally, skunta der og kom inn», sier papen. «Kvart nå?» spyr Sally. «Jeg har et risa størst iverraskelse til dikken. Eddie, kom her lykka!» råpar papen og Eddie som i færna draksa gryter og panner ut ur køkskapen til han vil gjøre et trommesett. «Nå, de klar til det risa større iverraskelse? Det?» sier papen. Han trippar spentur av bøynen og kommer under en min som skramplar ned av vetsjen da han skal vise hvordan størst hetta iverraskelse «Vi færa ut at ferast, til et sted her sol og høyt og svimmihilur. Vi flikkva i morgen året», sier papen. «Vi kunne ikke flikkva til vi hava ungar vansjer», sier Eddie. Vi kvørst heldig Sally verlig ikke at Eddie særlig klokur. Hon grøyer hon fra at de nok skulle flikkva vi en flåfære. Vi papan sier hon, «Ja, men hver færa vid?» «Til all-inclusive land», sier papen glæver. Det et døylet land, her solen alltid skuiner, og her man kan drekka så nekva sodavatten som man orskar, og her man fær moin undesmetel døvra kvørst kvöld. «Kvært du en undesmeter?» spyr Sally. «Kjoldøkobor», sier papen. Sally heldur at det en løyen undesmeter. Hennara lasagne. Hun rettelig vis ui at all-inclusive land ikke et ordentligt land, men det hever hun ikke tog at hugsa møyra nu. Hun renner inn i kameret for å pakka svimjedrakt og sommerklæger. Morgonen etter for at de ødel ordentlige tulja opp. De skulle nemlig være flåvettel noen langt klokkan 6. De færa vi taxabile. Sally elskar å køra taxa, men henne damer ikke så vel at flikkva. Hun røyta ena for og da gikk funt, men Sally ble ved at hugsa at det såre flåfær øyelig tungt, og det løye at det ikke dette nyer. Hun sier ved papan at hun et sinte bensin for å flikkva. «Det skal du ikke være, Sally. Det supertrygt at flikkva, og flåskiparerne gjør jo ikke annet enn å flikkva hver øyneste det. Tar vita akkurat hva tar gjøre», lovar papen. Sally ikke helt samført, men nå skulle de vise passene og lette koffertene inn til en blojan mann at han vil disken. Sally sitter ved vinduet i flåfærene. Da motoren fyrir gongt vir hun atter nervøs og kroster hånden av papanen så fast som hun orskar. «Du skal ikke være bensin, Sally. Alt i leie», smils papen. «Og annars skulle vi jo bare være glad for at det blir til at flikkva. Ta eva smadrongur». Sally rutlar vi egenen. Papi henne forteller så ofta søver da han var smadrongur, og Sally rettelig vis ui at nekvar av dem hun ikke passa. Da var smadrangur, ta var og flåfer slett ikke oppfunnen. Så om man skulle ferast, så måtte man gjøre så vel at genga. Det var i finaste leie om vi bare skulle i sommerhus i Danmark, men da vi utfører til Italia var det altså et syndig streve, sier papen. «Kjinger dit atlan veien til Italia?» spyr Sally. «Yes, eller faktisk runner vi med en parten av veien, til man heier bare sommerferie i øyne vik og ta, så vi måtte skund okkon. Og det var jeg som skulle bære ødel koffertene, dit her tomte omma og abbe ikke. Og jeg tog at omma og abbe var bensje for at tjaua skulle komme og bråda inn medan vi var vekk, hadde vi ødel tingene tjåk om vi. Jeg hei nekva drassa. Nå, men det tog så lenge tog at renna til Italia, at vi skulle heima at så kjøtt så vi kom fram. Jeg nådde ikke så fratt som at svimja, sier papen. Sally tror verlig ikke på hessa søvna. Hinvegen hever hun slett ikke varnast at flåferie ferdig oppfra, til papen hever møsna så langt, så nå hun faktisk ikke så bensjen langer.
Da flåferi lent skulle de bo i en halvan time etter kofferten og køyre buss i en halvan time at trækt var de endelig og kommet og hotellet. Av kameren fikk Sally bønt at tømme kofferten til seg at henge klærne i skapet. Hva gjørs du? Dette har vi slett ikke tøy til. Vi skulle bønte hilen, sier pappen som langt i ferden i svimjebukser. Minst til sølkrem er de tverre ut, sier mamman og finner en støren dunk i toilettasken til seg. Å ja, det passer, sier pappen, og for at smyrja sølkrem av Sally og Eddie. Det teker nok så lenge tøy til Eddie hater sølkrem og blir vi at røyma. Så vi klar, sier pappen pøster, da Eddie endelig smurter så nøkerlunda inn i sølkrem. Vil du ikke selv ha sølkrem? Spyr Sally. Nei, det pjøvast vaksen ikke. Huen av vaksnen tåler vel nekva sol, sier pappen. Det var løye, heldte Sally. Det lykka som ta Sally og Eddie alltid skulle være i kjolme da de sykla, men det pjøvest pappen åpenbart ikke. Etla, han sier at han øyer en kjolm, men han bråten og av kjolmaverksteget. Her hever han vært så lunge som Sally minnest, og det sinter løye at det skal teka så lenge tøy at omvela en syklekjolm. Sally og Eddie byrja i badnahilen med mamman legger seg under et sølskjøl at lesa i en blæje. Papen fyrir etter uise. Badnahileren øyelige grunner, og det er kjøtt nok så kjeligt å være her. Og Sally trøtt av at Eddie blir via kast en bægebølt i hødde i åene. Pappa, kan du ikke komme over med ut den store hilen? Spyr Sally. Jo, sjølvande, så kan du lære til at gjøre verens største bombo. Det du nemlig best i alle verene, sier papen, og løyper i vattnet ved noen kjempe plastje. Det passer at papen dår ordentlig vel at gjøre bomber, til vattnet spruttar alle stedene til han hopper i hilen. Vatten kommer av hankløyene og bøkene til onklene av folkene som ligger av sølstølen omkring kanten, og de suttjer sin det sur ut. Men papen legger ikke ordentlig mestje til det, og langt færen at leipa i hilen atter. Og en høyland høyma leipa Sally og papen i hilen for å vite hver klarer at sprutta mest. Papen vinner hver jeg fer, men det stått litt allikevel. Ok, du dår faktisk best i alle verden at gjøre bomber, sier Sally, da de sitter kanten og etter uis. Atter. Da man ferast kan man nemlig etter i minsta leie trutjar uiser dagen, sier papen. Jeg halde kanskje at han tjykka konan her dår oppat det bedre enn jeg. Hun klarer helt sikkert å sprutta ordentlig nekv, gniser papen og pøykar av øyna nok så større kone og i blåmotar svimjedrakt. Pappa, man sier altså ikke at folk tjukk, teskar Sally. Tvart, det gjør han ikke. Vi utenlands, det ikke som skiler hva vi sier, grøy papen fra. Men så hikker konan strenglig av papanen. Jeg altså øysen i Danmark, og jeg skilte vel og virkelig hva du sier. Papen vil øyelige flåer og skunda seg at sier orsaka ved konene. Sally og papen færa iver til Eddie og mammena som enn i badnahilen. Sally legger mest til at papen ordentlig reier i høtten. I fyrstane heldur hon at det tog at han enn flåer av hæsson ved konene, men så varnast hon at papen reier allan kroppen. Pappa, du har altså brent i ordentlig ytla, sier Sally. Nei, jeg blir brunor, nesten nukka brunor, sier papen og klappar seg stolter buken. Sally heldur at papen lugist mest en større tomat i svimjebuksen, men det gjørligt at håsa ved han. Åren de skulle etta døvera kvila de seg en løtu og hotellkammeren. Sally huksar dagen som kjøtt i livor. Det vært helt utrolig stuttligt, men Sally kan ikke lata være ved at huksa at de bare skulle sova og hotelle noen 6 ferier, og så skulle de høymatter. Av mætstovene og hotellene allur møvelige mætter ved öllun møvelige liten og skapun. Man kan få seg akkurat det som man vil. Akkurat ser at synder løye ut, men Sally fær seg allikevel nekv imist at lesken tja seg. Papi hennara sier nemlig at man alltid skal røyna mæten fyrst, og man sier om man damer han eller ikke. Men det ser det ut til at han sjolvor hever glömt.
Pape Sally hever nemlig slett ikke finnet seg at de spennende maten. Han hever råkat til lesken til seg vi høstner unga løren, fiskaflætje og chipse og ongon øron. Pappa, skal du ikke grønnmet i heva? Spyr Sally. Jeg har finnet mer en rikvo av grønnmete, sier pappen. Det hever du ikke. Sally, du jo bare et baden, så du kan ikke vite alt. Men nu skal jeg fortelle deg nekka om chips, sier pappen. De kommer ikke, som du kanskje heldur, fra en ganta chipstreie, etla kommer nottena vid chipsjølamannen som legger deg under chipsjølatreie, roksar pappen. Pappa, jeg vet vel for en chips jo gjørt ur, brydde Sally han av. Pappe Sally heldur bare fram som om han ikke hever horstana. Nei, chips jo faktisk gjørt ur. Du klar? Eplon. Og tog jo chips grønnmete. Og om du fylgjer vel vi, sier pappen, og vi øynare større handarørsel og teker han en dunk av ketchupe. Så kører jo en ketchup av chipsene. Ketchup gjørst ur tomaton, så det øysene grønnmete. Jeg har jo en rikvo av grønnmete av tallerkenen. Kom, nu får vi det etta, sier pappen. Tar neste dianer holdt for banka honalier. Eddie vil sjølvande vekkfløyerferer og pissar i badnahilen, og øynafer var det nok vi vilja, heldig Sally. Pappen kjeiper en risa hatt som han sjølver heldur vera ordelig smarstan, men som Sally heldur rævelige flåuslier. Til røysene flåuslitt da pappen et kvöldi etter så nek chips at det vera oppe av matstovene. Allikevel det ordentlig døyligt at ferast og svimja og sola seg og etta uis, men kvørst kvöld da Sally skal sova, huksar hun mest at nu ein dagur stittre til de skulle heimattur, og så fer hun ikke sove. Sørsta dagen da de jo holdt ved å pakka koffertene i Sally akkurata. Hun orskar ikke at huksa at ferien lio. Gåasta Sally, ukkar pappen. Jeg hei bare vilje at vi kunne ferast kvønn det, sier Sally. Det hei øysene, men det kan man bare ikke, sier pappen, og ser ut som om han huksar øyelig nek for mokkost. Etla, kan man? Det månadavur, ferien lio. Sally hever rokning og hun tjeier seg så nek at hun nesten vil sputja. Det sjølvande døyligt at suttja öll hini i flotjen attur, men det fullkomelig ugjørligt av husavna seg roknestikkene, da man sitter og huksar hvordan nek heldur man vilja svåme og i uis. Da Sally syklar heim atna til og føles som verens langste davur, fer det enda at rekna. Sally hever grån. Men da hun kjemur heim vir leie bøynan vegin nekv betre. Pappen hever nemlig et iverraskelse. Han hever skriva alla radiatorerna forfra så uibuen ordentlig høyt. Han hever funnet nekra lidjestålar fram ur kjallaren og stilla der inn i stovna. Han hever også blåst luft i bægebøltar og bægedyr og fyllt et kær vid vattnet. Det et nok så lite kær, men det stod litt å spela svimmihil. Pappen ver som gong surur da i eddigjørna bombo og vattnet spruttar alla stene. At nå vil Eddie slippe at røyna være i svimjebrillen, stinga hødd i veskomna og så skåla nyer. Men det helde pappen høyast alt ikke et så øyelig godt husgått. Da de liat svimja, fylla pappen og mamman køksbordet vi en stapli av tallerskon og føton, vi høsnarunga løron, pizzastitjon, pilsohotnon, chipse og ødlon møvlion øron. Hygg, vi etta kjoldtøk og bor til døvra, sier pappen erren. Sally flenner. Det nesten som at ferast attor. Akkurat, det ikke nøyot at flikva i flere timer for at heva det stått litt. Og en døylig ferie snur seg jo ikke hver man men hverjon man saman vi. Og så skal man minnas til at heva det stått litt i stedet for at vi kjett til det fer en enda. Ha, sier pappen. Ja, pappa, svarer Sally. Men Sally, sjølt vi ferien at ferast attor, så måst du minnas til at eta grønnmete. Heldur pappen fram og legger flere chips av tallerken til Sally. Ende.